Det er bio-torsdag igjen. Hjertelig velkommen til Realfagsbiblioteket og Skolebiblioteket for biologi. Vi har denne serien i samarbeid med Skolelaboratoriet, og det er veldig, veldig hyggelig, fordi vi kan streame og filme og bruke alle de fine foredragene om igjen. Glede alle i Norges land. Og dette er siste biotorsdagen i år, regner jeg med. Hvis ikke dere har lyst til å sitte her på nyttårsaften, så regner jeg med at vi ses først i januar-februar. Jeg heter Kirsten Borsar-Halsen og jobber her ved Realfagsbiblioteket. I dag så skal vi bevege oss til noe helt annet enn forrige gang, så dette er spredning i programmet Tone. Tone skal få presentere dagens foredragsholder. Er jeg på? Ja, det er jeg. Velkommen alle sammen. I dag er det Annelene Kohl som skal holde Biotorsdag. Som Kirsten sa, så er det årets siste. Vi starter opp igjen i januar, og i januar så er tema immunterapi, så er dere forberedt på det. Annelene Kohl er førstelektor ved Naturhistorisk museum, og hennes hovedinteresser er plantesystematikk, etnobotanikk, molekylær identifikasjon og DNA-barcoding. Hun er involvert i flere prosjekter og har et nært samarbeid med forskere ved Senter for økologisk og evolusjonær syntese, eller CES, ved IBV. Hun har en doktorgrad fra Uppsala fra 2013 og har rukket å publisere en rekke artikler etter dette. Annelene er også involvert i undervisning ved IBV og er en engasjert underviser og formidler. I tillegg til å være både forsker og underviser fant jeg også ut at Annelene har et medlemskap i noe som var helt nytt for meg at det fantes, men altså The Luxuriant Hair Club for Scientists, og ble nå i 2017 kåret til årets kvinne i denne klubben. Så det må jo være ærefullt. Men nå antar jeg at vi ikke skal høre om hår, men om vikinger og om hvordan bruken av alt fra DNA-teknikker til folkeforskning og lingvistikk kan føre til kunnskap om hvordan vikingene påvirket naturområdene som de var i etter hvert som de reiste rundt, etablerte store handelsnettverk og også når de koloniserte nye områder. Så dette gleder jeg meg veldig til. Vær så god. Tusen takk. Ja, som sagt, mitt navn er Annelene Kohl, og jeg jobber mye med plantene i botanisk hage og forsker på vikingenes naturarv. Det jeg tenker å begynne med er å stille et spørsmål til dere om dere kan finne på noen matretter eller ingredienser i mat som er typisk norske. Potet, skvallekål. Kvann. Eller du spiser kvann hver dag, eller det? Og hva med typ thai-mat? Hva er det for typiske ting der? Ris. Ingefær. Chili. Koriander. Så bra. Så kom det opp et par ting her som er litt typiske. Altså, jeg hørte potet for norsk mat. Det er en plante som kommer fra Sør-Amerika. Og det samme gjelder chili, som vi da ser som typisk thailandsk eller asiatisk mat. Det er med i hver eneste matrett. Så altså, det er ganske stor utbredelse av det vi spiser og hvor det egentlig kommer fra. Så det der med globalisering av mat er noe som er ganske stort og som går ganske lang tid tilbake. Og det begynner egentlig med silkeveien og krydderytter, som der begynte for minst 3000 år siden, der folk begynte å slepe rundt på forskjellige planter, som det er mitt interesse. Blant annet så finnes det arkeologiske funn av nellik i Syria, som er 3000 år gamle. Og er det noen som vet hvor nellik kommer fra? Et bittelitet ø i Indonesia. Så for 3000 år siden klarte folk å ta med disse planter fra et bittelitet ø i Indonesia hele veien til Syria, så at de hamnet i en potte i en kjeller der og ble funnet etter hvert.
Samme gjelder svartpepper. Det kommer ursprungelig fra sødre India, og det ser vi dukker opp allerede for 3000 år siden, blant annet i neseborene til Ramses den andre, som ble mumifiert av de gamle egyptene og fikk to pepperkorn langt opp i nesa, som veldig fint, veldig luksus, altså. Det, men det med at slepe rundt på ting er altså, noe som har pågått veldig lenge, og som har haft stor innflytelse på både vår kultur og vår natur. Så det man ser også er, til eksempel i Amazonas, det her er en forskningsartikkel som kom ut tidligere i år, der ser man at Amazonas, som vi da anser som vild natur, som skog, ikke noen menneskepåvirkning, er noe som egentlig er påvirket av at folk har plantet ting og tatt med ting i mange, mange år. Så det er liksom hvordan vild natur ser ut, er noe som ofte viser seg være påvirket av folk. Så da er litt spørsmålet, hvordan er det med oss? Hvordan er det her i Norden? Her har vi jo haft den siste istiden, som så ut omtrent så her. Det man ser er at hele Skandinavien er tekket av flere kilometer av is. Så det var veldig lite som vokste her frem til omtrent 10.000 år siden. 13.000, det er liksom et par tusen, mer eller mindre. Så der, og der ser man at mennesker og planter kommer til Skandinavien samtidig. At de kan ha påvirket hverandre direkte fra begynnelsen der man begynte å flytte hit i steinalderen. Det som er så interessant med akkurat vikingtiden, som vi hadde jobbet med, er at det er en relativt varm periode i vår historie. Og det som begynner å skje er at folk lager disse skip og begynner å reise rundt mye lengre enn hva de gjorde før den tiden, og kommer i kontakt med andre kulturer. Her er det et kart med hvor langt folk kom. Alle de røde områdene er der de bosatte seg, og alle de strekene er hvor de reiser rundt. Så det har liksom haft ganske mye kontakt med andre kulturer. Og det vi da prøver å finne ut om vikingtiden er, hvilke planter er det som de tog med seg, og hvorfor gjorde de det, og hvor kom de fra, på en måte? Hva er det for ting som vi ser. Og det er da arkeologiske oppgravinger som gjelder. Her ser man en arkeologisk oppgraving i Botanisk hage, som er ganske unge studenter. Men i hvert fall, det er ofte frø. Dette eksempel er det brød fra Sverige, fra Birka-området. Eller det er litt uklart om det var brød eller grøt, for det er etter 1000 år, eller litt vanskelig å se forskjell på de tingene. Det kan det være etter en uke også. Men mye av det materialet, av de arkeologiske oppgravinger, er frø og ting som er forkullet, som har blitt brent, eller nesten brent, og det er derfor de klarte seg i 1000 år. Og det er noe som vi kommer tilbake til etter hvert. Så det er mye fra oppgravinger. Og hva finner man da? Blant annet så finner man at vikingene hadde eple. Der kommer vi å finne masse forskjellige planter. Så sannsynligvis var det mindre epler enn det her. Det fanns 54 epler ombord på Osebergskipet, som var vel, omtrent så det er 2,5 centimeter store. Så de var ganske små. Som de sannsynligvis har brukt til å spise. Så ser vi at det finnes forskjellige farger. Planter som dukker opp. Og jeg har tatt med noen eksempler som jeg kan sende rundt av forskjellige farge planter. Men blant annet valnøtt er noe som sannsynligvis ble importert for å farge klær. Og ofte når man liksom, snakker om folk, hva hadde folk for klær på seg i vikingtiden, så får man sånn at liksom, det var litt grått og brunt og litt kjedelige farger. Men det var ganske mye moteforskjeller, og det var, de trengte plantemateriale for å for å farge disse klær. Så kommer vi se at dette er alle sammen plantefarget, og det er gjort med 4 forskjellige planter. Så det
så har de brukt valnøtt til å lage brune farger. De har brukt krapp, og sannsynligvis også kvittmure som, for å lage rød farge. Og krapp er noe som de sannsynligvis importerte hit for å få kunne lage disse forskjellige farger. De brukte masse forskjellige ting til å lage gult, blant annet fargerestene. Og det med disse farger, det vet vi på grunn av en oppgraving i området omkring York i England. For der fanns det en spesiell gate der alle sammen holdt på med å farge klær. Og der finner man da de forskjellige plantene sammen med gamle tekstilbiter og sånt. Så der hjelper det veldig med kontekst for å finne ut hvordan ting ble brukt. For ellers er det kjempevanskelig med disse vikinger at de ikke skrev ned noe som helst om hva de gjorde. Så man er fast med å grave opp ting og finne ut hva det er de gjorde med det. Den neste farge det er hvit, og hvit frø har blant annet blitt funnet på Farøyene og sånt. Det dukker opp i masse forskjellige oppgraving. Og det er jo den blå farge som man lager med det. Er det noen som vet hvordan man lager en blå farge med hvit? Er det noen som har prøvd? Klaus har prøvd, Anne har prøvd. Ja, det man må gjøre er man må fermentere det. Man må liksom gjøre det i urin. Så man blander planten med urin, og så får det stå og gjøre en del. Da jeg fikk denne kjolen av noen som lager det til meg, så hyllde den på å fermentere urin, så var jeg litt tvilsom med at jeg hadde den på meg. Men det som fungerer best for å lage blå farge med hvit er mannsurin. Og da skal det helst være menn som har drikket alkohol. Da får du de fineste fargene. Så derfor var det for en tid vanlig liksom, at man hadde en bøtte ved siden av puben, så kunne man liksom tisse på vei ut, og så hadde man fin, defekt urin til å blå farge ting med hvit. Jeg sender ut den også. Ja, der er det. Så er det en plant som heter lin, som mange kjenner til, som dukker opp i mange forskjellige vikingoppgravinger. Og det man ser er at det er også noe sånn fashion-greie. I begynnelsen av vikingtiden så er det bare noen få frø som finnes, og mot sluttet av vikingtiden så er det spesielle hus som blir bygd til å jobbe med lin, der det finnes masse linkapsler og sånt. Så det er en teknikk som blir utviklet under vikingtiden, mye mer. Og lin kan vi bruke til både fiber for å lage klær, og man kan bruke det til å spise, og man kan lage olje av det. Disse linfrø. Så er det en annen plante som heter seiersløk. Altså lin og løk er noen av de få plantene som dukker opp i sagene. Det er faktisk, og det finnes noen skriftlige kilder om at de har blitt brukt. Og seiersløk er interessant, for det er noe som dukker opp på Lofoten på Vestvågøy. Og det er langt, langt vekk fra alle andre populasjoner av seiersløk. Og det er akkurat ved den vikingområdet der at man finner så mye seiersløk. Det her er et bilde av Stephen Barstow som er tatt på Lofoten. Og det ser ut som om det kan være noe som ble introdusert i vikingetiden til Lofoten og sen har tatt av og vokset på mange forskjellige steder der. Og løk generelt hadde en diagnostisk verdi. Man kunne liksom lage en løksuppe, og man hadde vært i krig, og noen hadde stukket hull i magen på deg, så ble det liksom interessant å finne ut om hullet hadde gått liksom hele veien gjennom tarmene dine, eller om det var fortsatt mulig å fikse det, eller om du hadde en sjanse. Så da fikk folk spise løksuppe, og om det luktet løk fra såret, så var det kjørt, så er det off to a halla, liksom, der. Og ellers så fanns det jo mulighet til å prøve å redde deg. Så det var lekekunst, på en måte. Noe som dukker opp fra veldig tidlig, fra steinalder og direkt
som ganske tidlig når folk flytter inn i Skandinavia, er Hassel. Og Hassel er interessant, for det er ganske store ting, så det kan man bruke til å se 14-datere ting. Man kan finne ut hvor gammel en jordlage er med hjelp av de Hasselnøttene som ligger i. Det eneste som er litt vanskelig med det, er at det finnes Hassel er populær hos ekorrer også. Og de grev det gjerne litt dypere ned, så der er det en del rare resultat som dukker opp. En favoritt er dill. Dill dukker opp i noen oppgravinger fra vikingtiden, blant annet i York, der det er liksom waterlog, der man ser at det er preservert, ikke derfor at det er brent ned, men derfor at det har legget under vann helt frem til nå. Og der har man funnet frø av dill, og det har blitt artsbestemt med hjelp av at det fortsatt luktet dill etter 1000 år. Så man kunne liksom lukte på de frøene og kjenne igjen at det her var dill. Det var det. Så det er ganske lang holdbarhet på dillfrø, ifall noen lurer på det. Jeg ser at alle sitter og lukter på dem. Det lukter ikke så mye lenger. Skvallekål er også noe som dykker opp allerede i vikingetiden, og det er en typisk plante det vi ser, liksom. Det er en klosterplante. Men det der med disse klosterene er at også så at folk begynte å skrive ned hva de brukte. Det finnes gamle urtebukker og sånt, så det vet vi mye mer enn hva vi vet om vikingetiden. Og skvallekål er noe som kommer inn allerede før disse kloster. Og skvallekål har lenge vært en grønnsak. Det er ganske godt. Det er veldig mye «if you can't beat it, eat it». Det er utrolig ugress, og det er best å prøve å bli av med huset eller brenne det ned, om du finner det. Men du kan også anvende det. Men man ser blant annet i Linnés Uppsala, der Carl von Linné gikk rundt på 1700-tallet og skrev ned hvilke planter han fant. På noen av hans ekskursjoner så skriver han ned at han fant skvallekål, og at det var veldig spesielt å finne det ute i naturen. Det så man aldri. Det er liksom det var en hageplante. Hva gjorde den der? Så der er det noe som har blitt mye, veldig, mye vanligere siden vi sluttet å spise det. Koriander er en spiselig plante. Den dykker på ganske store mengder i en oppgraving i Fyrkat i Danmark. Så der er det spørsmål, liksom, er det noe som har blitt dyrket lokalt, eller var det ugress, eller er det noe som har blitt importert? Og så vidt jeg vet, er det spørsmål mer eller mindre løst med hjelp av isotopanalyser. Det kan man prøve å finne ut hvor ting kommer fra, og der ser det ut som om det faktisk er dyrket lokalt, og at det var en plante som kommer fra området omkring Fyrkat. Vin drakk de også, det var en luksusgreie, men det finnes druer, eller i hvert fall frø av druer, blant annet fra Gotland i Sverige. Og der er det store spørsmål, selvsagt, er det ting som de har dyrket, eller er det ting som de har bare importert? Vi dyrker vindruer i botanisk hage, og de klarer seg fint. Så det kan ha vært, siden det var litt varmere, at man klarte å dyrke de der. Men ellers er det kanskje en luksusgave som blir med i et grav på Gotland, at man fikk noen rosiner eller en bøtte med vin, hva man nu trenger. Valnøtter finner vi blant annet i Osebergskipet. Og valnøtter er ganske interessant. De blir jo brukt som fargeplante. De blir sannsynligvis importert de også. Men det som er interessant der, er at på Vinland, altså på den nordamerikanske kysten, der finnes det oppgravinger av smørvalnøtt. I vikingoppgravingene der. Og der er det noe man kan begynne å lure på. Er det noe lokalt som de har brukt, som de kjente igjen fra hjemme, der man hadde det samme, men omtrent samme egenskaper, men kunne bruke det
allikevel. Man ser det en kollega, etnobotaniker, som forsker på planter i Vest-Afrika og planter i Sør-Amerika. Og hun finner at mange av de plantene i Sør-Amerika som blir brukt i typ Surinam og sånt, jeg liker de å ha omtrent samme navn som de plantene som finnes i Vest-Afrika. Så folk som kom til Sør-Amerika med slavhandel, kjente igjen ting og begynte å bruke den lokale flora på samme måte som de brukte plantene hjemme. Og det der med de smøvarne trærne, det er nesten som litt som peker på at folk på sine lange reiser i vikingetiden liksom møtte en plante og var liksom, ja, men det her er likt en vanlighet, kom vi bruke den på eksakt samme måte, og vi kanskje kaller det det samme, det vet vi ikke. Så der er det interessant å finne at de av lokale planter. Så finnes det fersken. Jeg må jo si det er Nord-Tyskland der jeg har funnet det, men det ser ut som om folk har prøvd å dyrke det. Kanskje ikke det første plantet man tenker på når man tenker vikingtid. Så der er det var et interessant funn fra Nord-Tyskland. Og så finnes det masse ugress. Så blant annet kornblomst og klinte er ting som man ser begynner å dykke opp i vikingtiden, og ikke før. Og sannsynligvis er det derfor at folk endret på måte de gjorde landbruk på, i det tiden. Så både klinte og kornblomst er ting som kom med høsthvete og høstkorn, der man sår på høsten for å dekke liksom hele landet under vinteren, og så begynner det å vokse videre på våren. Og det er en metode som ble populært i vikingtiden også, da flyttet seg rundt, og med det kom ugresset. Og blant annet uttrykket å skilje hvete fra klintene på norsk, er jo liksom at man må få bort klinte fra sitt hvete før man kan spise det. For klinte er ganske giftig, du får mageproblem og andre ting. Så de vikingene må ha hatet det her. De er liksom, mens nå er det en av de ugresstypene som er på vei å forsvinne. Det er vi prøver liksom å holde liv i de siste populasjonene av klintene. Så det er derfor liksom at det er fra svarte liste til rød liste med disse planter. Fordi mye har jo kommet inn med hjelp av mennesker. Noen som kjenner igjen denne planta? Cannabis. Så det fanns en hel del cannabis ombord på Osberg-skipet. Det her er et bilde av de fire cannabisfrøa som ligger på Kulturhistorisk museum, som kommer fra Osebergskipet. Det skal finnes noe flere. Jeg vil gjerne ha de. Men cannabis er interessant. Det blir sannsynligvis brukt til tau og til klær, men man kan jo også bruke det for å røke det. Og det er smertestillende. Og Osebergdronningen liksom dog av brystkreft, så det kan ha vært brukt som det. Så jeg har veldig lyst til å ekstrahere DNA fra disse frø og se hva det er for type hemp og hva det kan ha for anvendingsområdet. Vi har en hempeplante i botanisk hage. Vi har fortsatt ikke helt tillatelse, tror jeg, å dyrke den. Og den hamner hele tiden på Instagram, og folk er og hver gang så prøver noen liksom å pille ut de bladene fra gjennom hyllene, og av og til så lykkes folk med å dra det hele ut, og så ligger det bare noen blad igjen. Men det er en type hemp fra Schweiz som vi dyrker det, som ikke har noe som helst effekt. Men allikevel, man må jo røke flere hektarer av det før det skulle skje noe. Så den bor i sitt bur. Så det er og så er det jo diverse planter som blir brukt i ølbryggingen og til å lage mjød, blant annet. Vi har haft et samarbeid med en bryggeri der vi skulle se på å prøve å lage vikingøl. Og en veldig viktig plante i det var selvsagt einer. Så einer er en plante som
motarbeider bakterievokst. Og det smaker ganske godt, men det som det ble brukt til også er som en slags filter. Så man legger det, man filtrerer ølet gjennom einer greiner. Og da kan man bruke det. Så hadde jeg holdt et foredrag i Hole for noen uker siden. Og da var det etter foredraget en som kom til meg og sa at hun som barn hadde vasket håret med einelag også. Så at, det er noe som hun kjente igjen. Så at, det skal jeg prøve. Kanskje for det er Luxuriant Flowing Hair Club for Scientists. Den, Bush er en til plante som ofte dukker opp i ølbrygging, og som har blitt brukt ganske lenge. Og en av de tingene med Porsche, og noen av de andre som vi kommer til å snakke med, mer om, det er at det liksom forsterker effekten av alkoholen i øl, blant annet. Så det får mer effekt av det, og det er også bakteriedrepende. Og man ser at det dukker opp i forskjellige plassnamn og sånne ting. Det samme, oi, her er ikke jeg oversatt med rullik. Og rullik er en plante som er interessant, også på grunn av at det er veldig mange lokale navn som henviser til at det har blitt brukt som en type humle. Og så har det en alkoholforsterkende effekt i det også. Og så kommer så er det en av de plantene som helt klart har blitt tatt til Grønland i vikingetiden. Så det, man ser på de gamle ruinene på Grønland, så dykker det opp en hel del vanlige norske ugress. Og en av dem er rullik. Og rullik har man forsket litt videre på, og der ser man også at det ikke finnes noe pollen av rullik fra før vikingene kom, men at det er noe som dykker opp etter den tiden. Så det kan ha vært noe som de tatt med hensyn for å kunne brygge øl. Jeg skulle ha gjort det, men det... så der er det. Så brukte de også humle i ølbrygging under vikingetiden. Så det, etter at vi hadde brukt øl sammen med Grunnløkke Bryggehus og liksom puttet inn humle, så fikk jeg omtrent 5 e-poster per dag av folk som lurte på litt, som, ja, men det der med humle, det er noe som brukte, som begynte med klosterbyggendet, og det var en klosterplante. Men det finnes forskjellige oppgraver der man faktisk finner både humle og byggmalt sammen i en utgraving, der det er helt klart at det har blitt brukt i ølbrygging. Og det ser man blant annet i Russland. Så det kan ha vært en vane som kom ut østerifra. Og så ser vi også at de humlene som finnes i Norden, de er genetisk annerledes enn det som dyrkes i resten av Europa. Så de har en annen blomstringstid og sånt. Så der er det noe der det finnes mer genetisk jobb å gjøre. Og så er det jo blandet med byggmalt. Jeg sender rundt litt byggmalt. Byggmalt er jo interessant, siden det smaker ganske søtt, og det gjør det derfor at når du skal bruke øl, så har du bygg. Og så må man begynne å liksom spire det, og så blir all stivelse brytet ned til sukker så småningom. Men byggmalt kan ha vært en av de få tingene som smaker søtt, som folk har haft tilgang til. Så det er... Jeg bruker å dele det ut til barn i vikinghagen som vikingpopcorn. Så der er det. Snart tilbake til humle er også en mulig medisinplante. Så det er dermed liksom grensen mellom mat og medisin er kanskje ikke like sterkt i alle kulturer. Så det man ofte ser, jeg vet om noen så på det der første bildet om salater som jeg hadde, det var det blant annet med, det var en som i Aalborg i Danmark som lager vikingmat, og alle sånne viking-reenactment-greier og sånt, så ser man alltid at folk bruker gulrøtter. Men gulrøtter kom først til Norden på 1500-tallet eller noen ting, som mat. Det finnes vilde gulrøtter, og de vokser overalt, eller langs kysten og sånt. De dukker opp i nesten alle vikingutgravinger. Så vilde gulrøtter har vært en viktig plante, men sannsynligvis ikke som mat.
Det en av de få plantene som har har blitt brukt ganske lenge som en type p-piller. Man har brukt det for liksom få nedsatt fertilitet. Jeg har aldri tørt å prøve det. Men det kan ha vært en medisinsk bruk til det. Og det der med medisinplanter i vikingtid noe som veldig, veldig iffy. Vi vet ingenting. Egentlig vi veldig, veldig lite. Vi, siden det ikke blir skrivet noe som helst om det. Noen av de tingene vi vet at de hadde problemer med parasitter. Dette en vikingbørs som ligger på et museum i England, i York. Den omtrent så helt stor. Den kjempeimponerende. Og den helt proppfylt av parasittegg. Så det der med liksom, tarmparasitter må ha vært et kjempeproblem, spesielt i byer som Heideby og Ribe, og liksom, der folk var mer eller mindre tett på hverandre. Så der, og vi ser også blant de arkeologiske oppgravinger at mange av de plantene som blir funnet på disse byer er ting som kan ha haft effekt mot parasitter. Så det er ikke helt umulig at de brukte en hel del forskjellige planter mot de. Den mer eller mindre andre medisinplante vi vet noe om er bullmørt. Bullmørt ble funnet liksom i en sånn lærpose eller pung liksom på kroppen av en vulve, en sånn spådomskvinne i Fyrkat i Danmark. Og hun hadde det med seg sannsynligvis, altså man tripper forstendig når man spiser bullmurt, og det er også når man liksom inhalerer røken av det. Det er noe som de gamle grekene allerede gjorde. Så det for å komme i kontakt med forfedrene og sånt, så er det en kjempepraktisk plante. Den er også ganske dødelig, så man skal være litt forsiktig med det. Her i området så vokser den jo på hovedøyet blant annet, så der er det. Men den er ikke en vanlig plante. Den dukker opp omkring forskjellige kloster også. Så der er det noe som er medisinsk eller smertestillende eller religiøs bruk av plante, der vi vet hvordan det blir anvendt sannsynligvis. Bullmørt kan også ha blitt brukt i ølbrygging. Man ser at det dukker opp i sånne der gamle graut oppskrift. Jeg skal liksom ikke gjøre det hjemme, men liksom staden Pilsen er oppkalt, og Pilsner er oppkalt, eller det er et sammenheng mellom navnet for Pilsner og denne planta som heter Pilsekraut, eller på tysk, og Pilsekraut på nederlandsk. Så der ser man at det henger sammen, og at det er et skummelt bruk. En annen klassiker av vikingplantene og medisinplantene, der er vossekvann og kvann generelt. Kvann er en til som blir nevnt i sagene, og som har blitt veldig populært i hele Europa, blant annet i forskjellige likører som hjelper med fordøyelse. Men det vi har her oppe i Norden er vossekvann, og vossekvann har blitt dyrket frem til å bli forbedret som landbruksplante. Og der ser man at bladstilkene de er liksom tettere, så det er mer mat på dem. Og man ser også at det er omtrent 50% mer sukker i vossekvann enn hva det er i vanlig fjellkvann. Så folk har jobbet med det. Og vi har blitt kontaktet av folk som er interessert av å begynne å dyrke vossekvann kommersielt igjen. Det finnes fortsatt ikke på Rema 1000, men Klaus spiser det hver dag. Det. Så finnes det selvsagt veldig mange forskjellige spørsmål som dykker opp. Det er veldig mer å prøve å finne ut av det. Og det gjør vi blant annet gjennom å bruke DNA-teknikker på forskjellige planter og dyr fra vikingtiden for å se om vi kan finne ut hvordan de så ut, hvor de kom fra, hvor store de ble og sånt. Og til det bruker vi det gamle DNA-labbet her på Blindern. Og jeg trenger en frivillig, så den om noen har lyst til å komme hit, så kan dere kle deg ut i dette her. Ja.
Ja, det. Ja, frivillig. Jeg leder frivillig. Ja. Jeg kan begynne. Ta på den der. Jeg håper det passer. For det er en greie med når man forsker på gammelt DNA. Nå kommer han å se ut her som noen som jobber med så det dødelige viruser og sånt. Så det outbreak. Precis. Og så er det egentlig så skulle jeg ha haft handsker og sko og andre ting. Du har noen... Oi, har den... så der, ja, så har du noen lue også. Der. Ja, så skulle du ha gjort noe med det skjegget, men det... og så har du den, og så får du liksom handsker og sånt. For greien er, det som du... Det er det du jobber på disse labbene, så må du liksom være helt påkledd. Du skal ha handsker og andre ting, og tørke ansiktet med munnkapp og sånt. Og det er ikke for å skydde deg selv mot det du jobber med. Det er for at du jobber med ting som inneholder utrolig lite DNA, så du vil ikke blande det med det du spiser til frokost, eller deg selv, eller alle forskjellige andre ting. Så av og til så dukker det opp DNA-sekvenser fra... typ banan og sånt i istidsprøver, og så vet man at det har gått gærent. Men det, ja. Så der er det. Det her sender jeg ikke rundt, men dere får gjerne komme og se på det etterpå. Men det er en prøve av det liksom dunmaterialet som lå i utspillskipet. Det her er liksom dun blandet med frø og forskjellige ting som lå i selve utspillskipet, og som vi har... prøvd å ekstrahere DNA fra, dessverre uten suksess, men det, ja, du får gjerne se på det forsiktig. Der er det. Vi kan ikke bruke det lenger, den har blitt kontaminert allerede. Så den er, ja. Sånn det. Så kan vi legge det her, så kan folk se på det etterhvert. Det er noe av det materialet som vi bruker. Takk skal du ha. Du får gjerne gi det videre. Så der. Så det var litt... Men en av de tingene vi ser på er blant annet hester. Og greia med hest er at det er litt forskjellige teorier hvor de kom fra og hvor de hamnet. Men en teori er at de... tog seg fra Norge til Island, og det har blitt gjort litt forskning på det. Ikke av oss, men av en annen gruppe, der de har sett på blant annet hest fra liksom Skottland opp til Island. Og det de har sett på er det der med å bruke liksom det spesielle måte som islandske hester går på. Har det noe navn? Det er... Dirt, ja, så bra, precis. Akkurat det, og det er noe som man genetisk kan fiske ut av disse hestene og se på. Man ser da blant annet at det dyker opp i England, men ikke i alle de andre områdene der man har testet hester fra. Så det er spennende. Man vet at det i hvert fall kan ha kommet fra England, og det er jo ikke Norge. Men så var det ikke mer noen... norske prøver der, så det er det vi holder på å teste og se om det er hvordan det er med de norske hestene og hva de gjorde. Og det samme gjelder, vi har noen prøver fra Grønland som er med, som vi er veldig kjempenysgjerrig på, men det ligger fortsatt, vi holder på å analysere, det er ikke noe svar ennå. Og så er det jo det der med torsk. Den her sender jeg også gjerne rundt, for det begynner å lukte ganske forfellig her ute. Men som dere sikkert har sett, så er det blitt funnet ut at torsk har kommet seg hele veien fra Lofoten til Herdebu allerede i vikingetiden. Og det er på grunn av DNA-forskning som våre kolleger har gjort. Og det er, der ser man da at
man kan være ganske sikker på at det populationen fra omkring Lofoten, der det fortsatt populært å fiske etter torsk, dykker opp i Nord-Tyskland allerede for 1000 år siden. Og det kan ikke ha vært senere, siden Heideby ble ødelagt i 1066. Så det, den byen fanns ikke etter det. Så det må ha vært der fra fødetiden. Så der er det interessante ting som dukker opp der man ser, at det der med handel er å flytte rundt på ting og bruke naturressurser, er noe som går ganske langt tilbake i tiden. Så der, fiskolje har også vært viktig for å impregnere reinklær. Det her er en replika av en viking Gore-Tex-jakke som vi fikk låne av Kulturhistorisk museum, og det lukter ganske spesiell. Og så har vi prøvd det med planter. Og der ser man jo at veldig mange planterester som finnes i forskjellige museer og som finnes fra forskjellige arkeologiske utgravinger, er forkullet. De er liksom nesten oppbrent. Så vi prøver på alle mulige måter å få fram DNA fra det. Det som dere skal ikke se så mye på detaljene, men det der nederste radet, det er kontrollgruppen. Der er det ekstra DNA fra vann. Fra vann som har blitt behandlet med UV-lys ganske lenge, så det skal ikke være noe DNA. Men det var mer DNA i det enn i våre frø. Så det var ganske frustrerende, på en måte. For det er jo veldig mye av det som vi vet er jo på grunn av disse frø. Blant annet våre cannabisfrø er forkullet og sånn. Så det blir veldig vanskelig å overbevise våre kolleger på Kulturhistorisk museum at vi vil ødelegge deres cannabisfrø for å prøve å få ut DNA. Det er en annen ting som skjer med det der liksom med arkeologiske utgravinger og frø, er at man ofte bruker en teknikk som heter flottering. For det er jo kjempevanskelig å få ut frø fra jord. Altså man har en masse jord i en utgraving, og så må man prøve å pille ut det som er frø der. Så det man ofte gjør er å bruke flottering, og det er å bare kaste all jord i en bøtte med vann, og så sakte filtrere ut eller sile ut de frøene. Og det gjør jo at det blir en masse liksom, DNA fra vannet. Det er ofte liksom, flodvann og sånt, og så blir det våt og sånt der. Så vi prøver nå å samarbeide med våre arkeologiske kolleger og utvikle teknikker der vi faktisk finner frø som vi kan bruke for DNA-forskning. Og så er det også sånn at det ofte blir bevaret i typ isbokser eller noe sånt med bløt jord. Så det er vanskelig å få ut DNA der. Men det finnes heldigvis en del andre kilder som vi kan bruke for å prøve å finne ut mer om plantene i vikingtida. Dette her er Bald's Leech Book, som er anglosaksisk herbal fra 1000 år tilbake i tida. Og der blir det jo beskrivet hvordan planter ble brukt, i hvert fall i England på det tiden. Det finnes også noen interessant forskning om at når man prøver noen av de tingene som blir beskrivet i disse medisinske bøkene fra middelalderen, at av og til så fungerer det. Men her finnes det en kritikk at liksom, hvitløk fungerer ganske greit mot bakterier uansett, så man trenger kanskje ikke å blande det med kogalle, og så fermenterer det i en uke. Så dere putter det opp i øynene. Men det finnes veldig mye som er kjent om vår liksom, tradisjonelle plantebruk. Og noen av det kan være ting som liksom har levd ganske lenge, og går, liksom, har sine røtter helt tilbake til vikingetiden. Man ser også at det med å bruke planter er noe som fortsatt er levende i Skandinavia, mye mer enn hva det er i andre områder. Folk liksom er interessert i å lage gårdsøl på gammel måte. Man ser også at det finnes organisasjoner som Sopp- og Nyttvekstforbundet, som aktivt holder på med å bruke disse planter på både gamle og nye måter. Så det er en levende tradisjon som vi fortsatt har.
Og som också blir liksom populariserat igen av dessa liksom Nordic food traditioner. Det man ser lyxrestauranger eller liksom matupplevelser där de prøver å bruke ting som tradisjonelle fra det området som de kommer fra. Så blant annet, så vi har liksom inngått et samarbeid med Maimo, blant annet, for å se på hva er det for ting man bruker, og hvorfor, og hvor kommer det fra. Og noen ting dukker jo opp, som disse delikatesser, gamle typer av erter, blant annet, som populært hos lyksrestauranter igjen, som har begynt som folk begynner å bruke litt mer enn hva de gjorde før. Det andre som ser er at, i hvert fall i England, men også andre områder, at man ser at i visse fall så kan man trasere tilbake hvilke områder folk kom fra en gang i tiden. Så blant annet på Orkneyøyene så ser man at det fortsatt er ganske stor genetisk overensstemmelse med folk i Skandinavia. Så om man nu ser på plantebruk i forskjellige områder, så kan man kanskje få vite noe mer om bakgrunnen, og spesielt om man da kombinerer det med genetiske studier av liksom planter og folk. Så der prøver vi nå å lage en folk- og forskningsportal. Vi bruker det som ligger oppe på Naturhistorisk museums nettside, der vi prøver liksom å få mer innsikt i hva det er, lage en database over tradisjonell plantebruk i forskjellige områder, for å kunne jobbe videre med det. Og det gjør vi blant annet sammen med folk som jobber med filogeniforskning, eller liksom slektskapsforskning, der man ikke bruker DNA som input, men der man bruker språk. Så det kan man kan jo bruke liksom på en måte kjøre eksakt samme beregningsmetoder på ord og på språk og på den kulturelle utviklingen enn hva man gjør på DNA. Om man da kombinerer det med hvordan man brukte plantene, så kan vi forhåpentligvis fiske ut hvilke planter er som har blitt brukt tradisjonelt, og også hvordan de har blitt brukt. Men så må vi jo tilbake til typ middelalders medisinbøker for å se om vi finner ting der som er likt, og som det fortsatt kan gå tilbake. Så det er noe som vi holder på å prøve. Og så er det jo fortsatt det spørsmålet om silkeveien, hvilke innflytelser har ting haft derfra. Og der kan man også begynne å se på, kan vi finne DNA-prøver av ting som kom fra Sentral-Asien blant annet. Man ser jo at det finnes runer hele veien ute i Istanbul, i Hagia Sofia-kirken, så det, folk har vært der, og det vet vi at vikingene har tatt seg til de områdene og haft et stort handelsnettverk. Man ser også at liksom disse forskjellige kraler, den der er fra Sentral-Asia, og det der er fra en oppgraving på Island. At det, liksom kulturelt sett så ser man at ting har kommet fra ganske langt vekk. Og det er noen eksempel av kulturelle ting der man ser at det er veldig likt blant det vi anser som typisk viking og typisk Kyrgyzstan. Den til venstre er en dame i Kyrgyzstan, det var på feltarbeidet. Og på høyre er det hvordan man bruker håndtegn til å spinne her. Så der er det. Og blant annet en av de mer mysteriøse plantene som vi holder på å se på er karve. For karve vokser veldig vanlig i Tajikistan. Det her er Tajikistan blant annet, og forskjellige områder. Det er kjempevanlig i Norge. Det har frem til 1930-tallet har folk høstet vild karve fra naturen og brukt det til, og solgt det blant annet til å lage akvavit, som jo også er typisk norsk. Men så finner vi ikke et eneste frø av karve i noen av de utgravinger. Det finnes en mistenksom en som er på farøyene, men ikke noenstans ser det, dukker det opp i det arkeologiske arkivet i hvert fall. Så hvor kom det fra? Var det introdusert, eller er det bare noe som ikke har klart seg i det arkeologiske record på en måte? For vi har jo et ganske vått klima her, så ting forsvinner. Det samme gjelder kanskje
de andre tingene. Og så finnes det jo, skal jeg gjøre litt reklam for vår vikinghage i Botanisk hage, der det finnes mange flere planter å se på. Og mange historier som vi prøver å oppdatere og fortelle. Vi får inn denne her frø av folk som er interessert i akkurat det med vikingplanter. Så de prøver å ta hand om og dyrke det, så at vi også selv kan bruke det til å forske på etter hvert og se på om det populasjonshistoriske. Så har vi jo en fin hest som er det, som vi kan bruke til å fortelle om hesteforskningen. Og så er det takk til alle som har bidratt med både historier og bilder og sånt. Så det. Om noen har spørsmål. Så det. Der står blant annet Høgs planter og tradisjoner. Jeg tror nesten det er en av de første utgavene. Som den er veldig vakker, og den kan dere bla i der borte. Og jeg har tatt masse fra samlingen som handler om Annelins liv nesten. Både altså forskning på afrikanske planter, og på faktisk didaktikk, og også vikingene. Og hennes noen av hennes artikler. Men har dere noen spørsmål? Kjetil. Hei, Kjetil Nyberg. Synes det er veldig interessant med det bygge planter og hvordan man lagde drikke da, eldre tider. Og da lurte jeg på om du vet om det ble gjort systematiske undersøkelser av et nye eller gamle arkeologiske funn da, med tanke på tilsetningsplanter i alkohol til ølet. Det finnes noen artikler av Bire fra 90-tallet, tror jeg, der de har gått systematisk gjennom de liksom, plantene som sannsynligvis har blitt brukt som ølplante. Okay. Så det, noen forskning har det blitt gjort på det. Men blir det gjort med nye arkeologiske funn også, vet du det? Måtte ha botaniske undersøkelser av? Det oftest er det jo, altså det er det med arkeologiske funn, at ofte er det liksom sånn der oppgravinger der de skal lage motorvei eller follow-bane eller noe sånt, der det rask må liksom ut av jordet, inn i et arkiv og liksom skal lage en liste. Så det der er det sikkert mulighet til å liksom forske mye på hva det er som kom ut av de oppgravinger. Så det. Mm-hmm. Om du har lyst på å gjøre et prosjekt på det, så er det. Jeg er med. Men det er interessant å se at disse ølplantene dykker opp hele tiden. Liksom i mange oppgravinger, men også om man ser på bruk i de områdene, og om man ser på utbredelse av til eksempel rullik, men kanskje også mjødert, at det er en ting som folk gjerne tog med seg. Jeg husker ikke hva du sa om humle. Er den tatt med av vikingene? Det finnes litt forskjell. Altså, i Norge mange er overbevist om at det er en vildvoksende plante her. Blant annet, altså humle er serbu, så man har hund- og handplanter. Man går ut fra at det er de hundplantene man bruker til ølbrygging, og det skal helst ikke ha vært noen handplanter i nærheten før liksom doga aroma ned. Så det er best å holde handplantene vekk fra dine humleplanter. Så det er liksom. De skal ikke være i frø? Nei, de skal være, ja. Så da har man liksom sagt, ok, det ser ut som om store områder har både han- og hundplanter. Så der er det sannsynligvis ville populasjoner. Men liksom, preliminær genetisk forskning fra Sverige, så ser de at alle humleplanter som de finner der er veldig likt hverandre genetisk sett, og at det sannsynligvis er innført på grunn av det. Så det er uavklart om det er noe som er innført eller vil. Det ser litt mer ut som innført enn vil, egentlig. Og så er jo neste spørsmål, hvor kom det fra? om det ble innført. Ja.
Jo, Brusgaard. Du nevnte jo at det var veldig lite som var skrevet ned fra disse tidene, men vet du om det finnes i det hele tatt liksom oppskrifter, beskrivelser av hva de, sånn type festmat og sånne ting fra vikingtiden, finnes det i det hele? Ikke fra selve vikingtiden. Vi jobber jo sammen med, jeg mener på liksom avdeling for linguistikk og skandinaviske studier her på UiO, og det finnes ingenting om skrivet der og der, forutom noen runer og sånt, men det blir mer sett så på som bildemateriale. Og så finnes det jo mange ting fra direkte etter vikingtiden. Så det finnes blant annet en, som min kollega Caroline Kjersrud sa det, det finnes en medisinbok, en herbal, på norrønt fra 1300-tallet eller sånt. Så det, og det er en av de tingene som vi kommer til å se på litt nærmere på for å prøve å finne ut hva det er som blir brukt. Ja. Når kom alkoholen inn i bildet? Når lærte de å gjøre? Det finnes jo noen teorier at det var en av grunnene til at folk sluttet å være nomade. Det ble for mye jobb å slepe rundt på ølkarene. Men det... Så tidlig. Ja. Det finnes veldig gamle funn av blant annet ølbryggingsutstyr. Men det altså, her blir det sannsynligvis liksom med landbruken kom alkoholen. Hva sa du? Med landbruk, og at man begynte å duke ting på plass, det er liksom, der ble det, så kom alkoholen. Jeg hørte at det var en helt annen tolkning av det å være beruset i gamle dager enn nå. Har du hørt om det? Nei. Det ble sett på som en guddommelig tilstand å være beruset. Da, det er vel det samme for mange nå, eller? Ja, men det var guddommelig på en litt annen måte. Det var litt dypere. Og det kan være grunn til at de ble pålagt å brygge øl også. Men de brukte vel bulmenurten til også det da? Det er jo masse annet. Ja, det kan være. Ja, jeg tror vi skal avslutte. Tusen hjertelig takk, Annelien. Det var kjempe morsomt å høre på. Og jeg, oppi her så har jeg noe som du sikkert kan gjette hva er. Men så sto jeg, når jeg sto med den i hånden, så lurte jeg litt på, det er sikkert et dumt spørsmål, men var vikingene i Italia? Og hvem tok med seg vindruene ditt? Og tok de det med fra Italien? Eller tok de det med seg fra Italien? Det vet jeg ikke. Det er i hvert fall en italiensk vin. Tusen takk for at jeg fikk holde dette her.